Bodø. Det jo ganske stort allikevel å få lov til å ta over jobben etter Liv, sammen med Frode. Og at det måtte to gutter til, det var vel mer rett og rimelig etter hennes lange karriere i fagbevegelsen. Så. Hva blir din største oppgave nå, Terje? Ja, min største oppgave, det vil jo være utifra det som valget har gjort her, å ha litt orden og kontroll på økonomien. Det har jo valgkomiteen sagt noe om, og valget her har gjort. Men selvfølgelig så vil det jo være det politiske arbeidet fremover i forbundet som er viktig for oss, det totale bildet her.